Velkommen til Kanal 10 kveld og et nytt program i serien med Charles Hansen. Og vi er nå i det 12. emnet fra heftet Lys fra profetordets lampe. Og jeg vil bare si til deg helt i begynnelsen nå at ønsker du å vite mer om dette heftet, så er det en webside som kommer opp på skjermen. Du kan gå inn og finne ut mer om det der. Ønsker du å se foregående program i de tidligere sesonger vi har hatt fra Lys fra profetordets lampe, så kan du også finne det på Ordet og Israel, men også på våre Kanal 10-sider sine sider under Charles Hansen. Men går du inn på Ordet og Israel, så finner du både mer informasjon om heftet og alle de foregående seriene på én plattform. For her på vår kanal så er det jo mange flere produksjoner, for det er våre egne produksjoner som ligger der ute. Men nå skal vi i gang med et tema som kanskje vi ikke har gått så i dybden i når vi leser Guds ord, og spesielt i åpenbaringen, som handler om de 24 eldste og Charles Hansen. Vi gleder oss til å høre hva Gud har vist deg der, for du har en evne til å ta oss med inn i tid som gjelder endetiden, hva Bibelen sier i dype studier, gjort på, fremlagt på en måte sånn at vi lett klarer å ta det til oss. Så dette her ser vi fram til. Så vi tar for oss de skriftstedene fra åpenbaringen som vi skal gå gjennom i dag. Så ta gjerne fram Bibelen og les sammen med oss. Jeg begynner fra åpenbaringen kapittel 5, vers 6-10. Og der står det: «Og jeg så, og se, midt mellom tronen og de fire livsvesener og de eldste, sto det et lam, like som det hadde vært slaktet. Det hadde syv horn og syv øyne. Det er de syv Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Lammet kom bort til ham som satt på tronen, og tok boken av hans høyre hånd. Da det tok boken, falt de fire livsvesener og de 24 eldste ned for lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåler fulle av røkelse. Det er de helliges bønner. Og de synger en ny sang og sier: «Verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet og med ditt blod kjøpte oss til Gud av hver stamme og tunge og folk og ett, og gjorde dem til ett kongerike og til prester for vår Gud, og de skal herske som konger på jorden.» Og så leser vi fra Johannes åpenbaring kapittel 11 og fra det 16. verset. «Og de 24 eldste som sitter for Guds åsyn på sine troner, falt på sitt ansikt og tilba Gud og sa: Vi takker deg, Herre Gud, du allmektige, du som er og som var, fordi du har tatt i bruk din store makt og regjerer som konge. Hedningefolkene raste, men nå er din vrede kommet, tiden da de døde skal dømmes, og da du skal lønne dine tjenere profetene, og de hellige og dem som frykter ditt navn, de små og de store, og da du skal ødelegge dem som ødelegger jorden.» Har jeg søkt etter lykke og fred. Jeg var oppslukt av verden og all hva den lokket
meg med. Egne interesser og planer fikk styre mitt liv. Men hele tiden stod Jesus og ønsket å få sette meg fri. Ja, han var alt til nær. Ja, han var alt til nær. Hele tiden var han der. Ja, han var alt til nær. Aldri igjen vil jeg tankeløst leve mitt liv. Siden jeg møtte Jesus har livet fått et nytt perspektiv. Å leve med Jesus hver dag, det er nå hva jeg vil. Å få tjene ham trofast i alt han vil bruke meg til. Ja, han var alt til nær. Ja, han var alt til nær. Hele tiden var han der. Ja, han var alt til nær. Ja, han var alt til nær. Ja, han var alt til nær. Hele tiden var han der. Ja, han var alt til nær. Hele tiden var han der. Ja, han var alt til nær. Da skal vi dypt inn i hva Guds ord sier om de 24 eldste. Kanskje noen ord, noen setninger som vi hopper lett over, bare nevner så vidt når vi leser i Åpenbaringen, Charles. Men hvis vi da begynner å snakke om Guds eldste først, hvilke type eldste hører vi om i skriften? Det er ulike typer eldste. Vi har Israels eldste. Det var de som ledet hele tolvstammefolket, og det var jo det som med tiden ble til det høye råd i Jerusalem. Og så hadde vi byens eldste. Det var det vi gjerne kan kalle bystyret. De satt i porten, står det mange ganger i Bibelen, og var bystyremedlemmer og hadde ansvaret for det. I Nytestamentet så leser vi om menighetens eldste. Paulus hadde jo virket i lengre tid i Efesus, og når han var på reise så tilkalte han seg de eldste fra den byen, og vi leser om en gripende avskjedsstund han har sammen med dem på ei strand. Det var de som ledet menigheten, den lokale menighet. Og så har vi da dette uttrykket som vi er inne på i dette programmet, Guds eldste. Og det finner vi faktisk en gang i Det gamle testamentet. Det er i siste verset i Jesaja 24. Der står det om Guds herlighet som står for hans eldstes øyne.
Så Guds eldste, det må være disse som vi leser om her i Åpenbaringen. For vi leser jo videre om at de sitter på troner, og de ser Guds ansikt. Det må være det samme som vi leser om i Det gamle testamentet. Så ulike typer eldste. Hvis vi går i Åpenbaringen på det, hvor befinner Guds eldste seg da? Det er helt tydelig at det er i himmelen. Han får se inn i det himmelske Johannes. Han er bortrykket i ånden. Han ser den allmektige sitte på sin trone. Og i kretsen rundt Guds trone så sitter det 24 eldste rundt Herren. Så de er i nærheten av Gud. Og bare da for å poengtere det du sa, som man kan tenke at det er det de fra Israels eldste menigheten, men nei, det er ikke det vi snakker om. Her snakker vi om Guds eldste, som du poengterte så fint. Ja, fordi de ser Guds ansikt, som jeg leste fra kapittel 11 i Åpenbaringen. Så her er det ikke å forveksle da med Israels eldste, eller byens eldste, eller menighetens eldste. Her er det Guds eldste det er tale om. Så foran Guds trone sitter de og ser Guds ansikt. Så hva er deres oppgave? Hva er de opptatt av? La oss gå inn på det, Charles. Ja, de er opptatt med han som de er i kretsen rundt. Han som sitter på tronen. De faller ned for ham på sine ansikter, og de kaster sine kroner ned for han. Det er tilbedelse av Gud, den allmektige. Og Bibelen taler jo veldig mye om tilbedelse. Vi har vært inne på det tidligere i program, at det er den høyeste form for bønn. Det er å verdsette Gud for den han er. Og disse i kretsen rundt Guds trone, de verdsetter virkelig den allmektige. Men samtidig som de er opptatt med det, så er de interessert i det som foregår på jorden. Og det ser vi i kapittel 11 som jeg leste fra. Når den sjuende engel blåser i sin basun, så sier de, nå er tiden kommet da du skal dømme de døde, og du skal lønne de hellige og gudfryktige og profetene. Det sier de tydelig. Så de er opptatt med hva som foregår på jorden også. Og det ser vi jo ellers i programmet når vi skal komme inn på dette her. De er opptatt av det som skjer på jorden. Hva gjør de for de frelste? De tar hånd om noe som stiger opp ifra jorden, nemlig de helliges bønner. Og disse helliges bønner, de samles i gullskåler der for Guds ansikt. Og de takker Gud på vegne av oss hellige. Og det vil jeg understreke allerede nå. Leser vi nøye Åpenbaringen om disse 24 eldste, så regner ikke de seg blant de hellige mennesker som er forløst i kraft av Jesu blod. Men de takker Gud for oss, for hva Gud har gjort for oss i Kristus. Så vi må skille mellom dette her, og det går som en rød tråd. For de 24 eldste er nemlig omtalt flere ganger i Johannes' åpenbaring. Men da skilles de alltid ut fra oss frelste mennesker. Det er fantastisk å sitte og høre på at du deler dette her. Jeg tror kanskje du også får den aha-opplevelsen med at oi, du maler et bilde om hva som skjer når vi som frelste ber. Når vi løfter våre bønner og tilbedelse opp til Gud, så kommer vi inn for Guds trone, hvor det er stor aktivitet på våre vegne. Absolutt, og i kapittel 8 for eksempel så står det om en engel som legger til røkelse. Så det som mangler i våre bønner, som stiger opp til Gud, det får et tillegg der oppe i det himmelske. Så vi er omsluttet på en forunderlig måte, så de utfører en veldig tjeneste for oss, disse 24 eldste. Og det er jo fantastisk å tenke på også når vi føler at mine bønner, jeg har ikke de rette ordene, de strekker ikke til. Jo da, Gud
legger røkelse til, som du sier. Men for å gå tilbake til hvem vi snakket om, de sitter på tronene, de 24 eldste. Så vi kanskje tenkt, er det noen av oss som, eller er det mennesker som skal sitte der? Men hvilke troner har da menneskene fått løfte om å sitte på, sånn at vi ikke forveksler? Ja, her skal vi være oppmerksom på et viktig prinsipp. Og det er noe vi leser i Salme 115. Der står det, himmelen er Herrens himmel, men jorden har han gitt til menneskenes barn. Så vi som mennesker, om vi er frelst av Guds nåde, så har ikke vi fått løfte om å sitte på troner i himmelen. Vi skal en dag sitte her på jorden, på troner. Og det har vi et tydelig løfte om i siste sendebrevet i åpenbaringen. Den som seirer, han skal sitte med meg på min trone, sier Jesus. Like som jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Så Jesus sitter på tronen i himmelen ved Guds høyre hånd. Og vår stilling overfor Gud er i ham. Vi er i Kristus. Men vi har ikke fått noe løfte om å sitte på troner i himmelen. Nei, det skal være troner her på jorden. Det ser vi tydelig også hvis vi går til hva Jesus sier til disiplene. Han taler om at det skal skje noe med denne verden en dag. I en fødelsen, sier han. Når menneskesønnen sitter på sin herlighetstrone, da skal også dere sitte på 12 troner og dømme Israels 12 stammer. Og det er ikke noe som skal skje i himmelen, det skal skje her på jorden. Det er 12 troner, og da skal de 12 apostler sitte på den. Og dette ser jo Johannes også ute på Patmos, når Jesus kommer igjen i makt og herlighet og oppretter sitt rike, så han, jeg så troner, og de satte seg på dem. Det er disse jordiske tronene som vi skal sitte på en dag. Men her er det altså noen som sitter på 24 troner i himmelen. Mange kan kanskje si at det vi snakker om nå bare er symbolsk. Hva sier du til det, Charles? Jeg vil påstå at det er bokstavlig. Det er ikke noe som taler for at dette er symbolsk. Vi skal komme litt nærmere inn på det siden i programmet. Men konkret er det tale om 24 troner rundt Guds trone. Når vi leser om de 24 eldste, så blir i åpenbaringen for eksempel, så blir de nevnt i sammenheng med flere grupper. Hvilke andre er det som nevnes sammen med de 24 eldste? Det er de fire livsvesener. De faller også ned for Gud. Og det nevnes flere ganger sammen med de 24 eldste. Og det er helt tydelig at de fire livsvesener, det er englevesener. Det står om Esekiel, når han var i Babylon, så kom han ved elva Kebar, og der fikk han se livsvesener. Og etter en stund så står det, han skjønte at disse livsvesener, det var kjeruber. Og det er jo englevesener vi møter ganske tidlig i Bibelen. Da Adam og Eva ble drevet ut av Edens hage, så var det noen som ble satt for å vokte veien til livets tre. Så ikke Adam og Eva skulle spise av det, for da ville de vært syndere for all evighet. Og det ville helst ikke Gud, han ville frelse dem. Så derfor satte han opp et himmelsk vaktmannskap i kjerubene. Så kjeruber og livsvesener er det samme. Så når vi ser dette i sammenheng, så taler det for at disse 24 eldste er også mektige englevesener i Guds nærhet. Og det skal vi snakke mer om etter dette. Herre kjær,
Vis meg hva din vilje er. Nådetiden går mot kveld. Led meg med din ånd. Herre kjær, du har sagt du kommer snart. Hjelp meg å ha allting klart. Ja, led meg, Herre kjær. La meg hvile i din fred. Nådens tid er nå. Snart så brister himmelens sky. Ordet taler klart. O, bli hos oss, det lir mot kveld. Hjelp oss, spre ditt ord. La din vilje skje med meg. Bibelens ord har talt. Herre kjær, vinden blåser dit den vil. Vet ei hvor den kommer fra, hvor den farer hen. Herre kjær, du har født oss med din ånd. Styrk oss nå i endens tid. Ja, led oss, Herre kjær. Herre kjær, vis oss hva din vilje er. Nådetiden går mot kveld. Ja, styrk meg med din ånd. Hjelp meg å ha allting klart. Led meg, Herre kjær. Vi snakker om de 24 eldste, og Charles har virkelig lagt det åpen for oss at dette her dreier seg ikke om mennesker, men englevesener. Så la oss snakke litt mer om englevesener, Charles, om deres rangordning. Det er et slags hierarki blant englene. Det er en ordning imellom dem. De har ulike oppgaver. Vi har engler som står for Guds ansikt. Det står om 7 engler som fikk utdelt 7 domsbasuner som de skulle blåse i. Men disse englevesener som vi stanser for her i dag, de står ikke for Gud, de sitter for hans ansikt. De sitter på 12 troner i kretsen rundt Gud. Så vi kan kalle disse Guds eldste for tronengler. Jeg vil bruke det uttrykket på dem. Vi skal være klar over at Gud har jo ikke bare skapt oss mennesker. Han har skapt englene. Han har ikke bare skapt det synlige, han har også skapt det usynlige. Og når Paulus er inne på dette i Kolosserbrevet, så bruker han uttrykket troner, herredømmer, makter og myndigheter.
Og legg merke til da dette uttrykket troner. Det må være nettopp disse som sitter på troner i himmelen og har da en særskilt oppgave å utføre. Så på spørsmålet om det er en rangordning, det er helt tydelig. Mm. Og her snakker vi om Guds engler, for snakker man ute ellers om engler, så kan det være vi hører om engleskole, noen tilber engler. Her snakker vi om Guds engler. Ja, og de tilber Gud, for det er han som skal tilbes. Engler skal ikke tilbes. Det var nok kretser som begynte med engledyrkelse. Hvis vi leser fra Kolosserbrevet, som jeg var inne på, så finner man tendenser i den menigheten til at de søkte englevesener for å få greie på Guds vilje. Men det er en som er over alle engler. En som er den førstefødte fremfor enhver skapning, sier Paulus, og det er Jesus Kristus. Så han tilber vi. Gud og Faderen tilber vi i den hellige ånd. Det er Guds måte å gå frem på. Amen. Så engler, de takker vi Gud for, og de er en velsignelse for oss, men de skal ikke tilbes. Hva slags engler er de eldste? Jeg kalte de for tronengler, men vi kan også kalle de for englefyrster, for de har gullkroner på sine hoder. Så når de faller ned i tilbedelse, så kaster de disse kronene ned for Gud. Og at fyrster brukes som engler, det ser vi tydelig i Daniels bok. Han nevner det gudsmannen Daniel, at perserrikets fyrste sto meg imot. Det var altså en ond fyrste som var i djevelens tjeneste. Han gjorde motstand når Daniel var i bønn til Gud. Men når han var i bønn til Gud, så sier han, det var en annen fyrste som kom meg til hjelp. Og det var en av de fornemste fyrstene, det var Mikael. Og Mikael, det vet vi, er en overengel. Så det er tydelig at det er noen av dem som er fyrster. De har en høyere rang enn de andre. Men vi merker også at de er kledd i hvitt. Og det ser vi tydelig i Nytestamentet. Når engler viste seg for mennesker, så var de hvitkledde. Vi ser det blant annet ved Jesu oppstandelse, og vi ser det når Jesus farer opp til himmelen fra Oljeberget, så sto det to hvitkledde menn der. De opptrer aldri i kvinneskikkelse, de opptrer i en slags mannsskikkelse, men de er åndsvesener, og de er hvitkledde. Hva utgjør disse englene, de eldste, foran Guds trone, og hvilken avbildning ser vi av det på jorda? Ja, der de sitter omkring tronen, så utgjør de et slags himmelsk råd. Vi har faktisk et uttrykk i Salme 89 om de helliges hemmelige råd. I den forbindelse så står det «Hvem er lik Herren i himmelen?» Jo, vi vet det er en som er lik han, og det er han som er Guds neste, nemlig hans sønn. Han er avbildet av Guds vesen og avglansen av hans herlighet. Men i tillegg til at Gud har sin sønn i himmelen, så har han et råd av hellige som er med på å administrere verden sammen med Gud i denne tid. Og dette himmelske rådet må være nettopp de 24 eldste. Så jeg vil komme med den påstanden og si at de 24 eldste, de er Guds eldste skapninger som finnes. Derfor brukes dette uttrykket på dem. Englene ble jo skapt før oss mennesker, så de utgjør et råd i himmelen. Og dette ble det etter hvert en avbildning av her på jorden. Vi vet at Moses, han fikk beskjed om å bygge tabernaklet, og Salomo, han fikk beskjed om å bygge tempelet. Og før Salomo hadde begynt med tempelbyggingen, så hadde
kong David ordnet med en ordning med skiftarbeidere som skulle tjenestegjøre i helligdommen. Og det var et presteskap med 24 skift. Så langt jeg forstår Guds ord, så er det en avbildning av de 24 eldste som utfører en uavbrutt gudstjeneste i himmelen. De faller gang på gang ned for Gud, og de tilber ham, og de priser ham. Og slik vil Gud det skal være på denne jord. Vi skal bøye kne for ham, vi skal tilbe ham og prise ham. Så vi skal blande oss sammen med disse engler og være med i hyllesten til Herren. Hva blir englene oppfordret til i salmene? Ja, går vi til salmen 97, så ser vi der at det kommer en oppfordring. Fall ned for ham. Dere guder, står det. Et litt spesielt uttrykk for oss. Men guder der betyr nok rett og slett engler. De kalles jo ellers i Bibelen, blant annet i Jobbs bok, så kalles de for Guds sønner. Jesus, han er Guds enbårne sønn. Han er ikke skapt, han er født av Gud fra evighet av. Men englene, det er Guds skapte sønner som er omkring hans trone og får ordre fra ham. Og noen av dem er tronengler som utgjør da et himmelsk eldsteråd. My bride, my bride, you are ever with me. In love I have begotten thee. You are engraved in the palms of my hands. Whether you walk or sit or stand, I am always near. For you never comes to an end. I know that you will understand. Don't look back, forget the past. Receive my love, a love that lasts, and let my truth set you free. You are my bride, and I'm protecting you with holy fire surrounding you. I'll let my face always shine upon you. I am your bridegroom, I will cover you with blessings, overshower you. I just want you to know my love endures. Put on your armor and stand firm in your fight. Yes, fight your battle in this night. I will give you grace and power, make you strong in this last hour. I will always be your shield. Arise, my fair one, and come forth in the dance. I'm giving you another chance. I will lead you in the way. Drink
in my spirit, he came to stay, so you should never go astray. I am your bridegroom, I'm protecting you, your counselor instructing you, I've promised to never ever leave you. You are my daughter, I will bless you, in my love I will caress you. I died so you should know my life and peace. You're seated with me on my throne, called to reign. I gave my blood, my bride to gain. There's no good thing I will withhold from you. Every trial I will bring you through. In Yeshua's name, I gave it all for you. Bow down and worship and seek my kingdom first. I will quench your every thirst. Come to the waters, I will freely give. Drink in deeply that you might live. Health and healing is all I will give. You're my beloved bride, I'm the king of the Jews. No, you can go and bring good news. Every bondage and captivity I came to lose. You are so precious, I will give you strength. You'll understand the breadth and length, the height and depth, yes, all my love for you. Arise, my fair one, and come away. The break of day. Hear the trumpet as it sounds. Until the day I come in the clouds, my holy fire, you surround my bride. My beloved bride, my bride. I siste sesjon nå skal vi snakke litt om de eldstes tjeneste. Og Charles, hva sang englene ved skapelsen, og hva kan de synge nå? Ja, ved skapelsen så sang de Guds pris, skaperens pris, morgenstjernene, som også er et uttrykk for englene, de jublet, og Guds sønner, som er et annet uttrykk for englene, de sang av fryd. De frydet seg over at Gud talte, og det skjedde. Han bød, og det sto der. Han skapte himmel og jord og alt som fyller det. Og englene, de jublet over hva de så Gud stod bak. Men nå, i åpenbaringsboken, som jo taler mye om endens tid, så synger de en ny sang. Og det er ikke til skaperens pris i første hånd, men det er til forløserens pris. For de gjør det på våre vegne. De fryder seg over at mennesker har latt seg frelse.
og ikke bare kommet til tro, men er blitt bevart i troen, og er kommet hjem i den himmelske herlighet av hver stamme og tunge og folk og ett. Altså, menigheten er blitt bortrykket. Så når vi leser om de 24 eldste, så er det ikke minst i Åpenbaringen 4 og 5 som taler om at Guds levende menighet, den hentes hjem til himmelsk herlighet før vredens og dommens tid kommer over jorden. Men når de da ser at det er en skare som er velberget for all evighet, så synger de denne nye sangen. Og det sa jo Jesus i sin forkynnelse også. Det blir glede blant Guds engler når en synder omvender seg. Og ikke bare når han omvender seg da, men blir bevart i dette tillitsfulle forholdet til Gud. Så det vil Gud med ditt liv, du som følger med i dette programmet. Han som formådde å frelse deg. Han formår å bevare deg og føre deg helt hjem. Og det vil englene fryde seg over. De vil takke Gud på våre vegne. Vi var litt inne på det i begynnelsen, om dette her er symbolikk eller ikke, og det sa du det ikke er. Men la oss gå litt mer inn på det og snakke om, er tallet 24 symbolsk å forstå? Det er enkelte som hevder det, at det er noe som representerer menigheten. Men leser vi litt nøyere det som står skrevet, og ikke minst de eldste håndskriftene, så er det en understreking av at de regner seg selv ikke blant de forløste. Det er jo ingen frelsesplan for englene. Det er en frelsesplan for oss mennesker. Og de sier at du gjorde dem til et kongerike og til prester for Gud, og de skal være konger på jorden. Det står tydelig i de eldste håndskriftene. Så de fryder seg over at vi som frelste mennesker, vi skal få lov til å administrere i den kommende tidsalder. De har fått lov til å administrere som et himmelsk eldsteråd i denne tidsalder, men ikke sånn blir det ikke i den kommende tidsalder. Da er det vi som er frelst av nåde som skal regjere sammen med Kristus. Johannes møtte jo en av de eldste. Hva slags respekt viste han den? Ja, han møtte en av dem, og den eldste talte jo til Johannes. Vi har eksempel på det i Åpenbaringen 5, hvor Johannes begynner å gråte. Og når han gråter, så er det jo fordi ingen er verdig til å åpne denne forseglede bokrullen. Men da snakker en av de eldste til ham og sier, gråt ikke, for løven av Judas stamme, Davids rotskudd, har seiret. Det er jo underlig om det skulle være symbolsk, når det konkret blir sagt av en eldste til Johannes at han ikke skal gråte. Og vi har lignende eksempel i det 7. kapittel i Åpenbaringen, for der får jo Johannes se en hvit flokk som ingen kan telle av alle tunger og etter og folkeslag. Og så sier en av de eldste til Johannes, hvem er dette som du ser her? Og da svarer Johannes tilbake, Herre, du vet det. Altså, han kaller han for Herre. Det må jo være en person som han da henvender seg til. Det kan ikke være symbolsk å forstå. Det må være bokstavlig å forstå. Og da sier jo en av disse 24 eldste at dette du nå ser, det er disse som kommer ut av den store trengsel, og de har vasket kappene sine og gjort dem hvite i lammets blod. Så englene, de har altså en oppgave. Det går an faktisk å snakke med engler, enda vi oppfordres ikke spesielt å henvende oss til engler. Men får vi englebesøk, så går det an å snakke med dem. Det er noe helt annet at vi får besøk enn at vi oppsøker dem. Her må det gå rette veien. Men englene, har de visdom?
De har faktisk visdom, og de kan informere oss mennesker om saker og ting som vi ikke har greie på. Vi leser i 2. Samuels bok om en som var vis som en Guds engel. Altså, de utfører en slags informasjonstjeneste overfor oss mennesker. De kommer med kunngjøringer. Det var jo en engel som kunngjorde til hyrdene på Betlehemsmarken at Jesus var født i Betlehem. Det var en engel som kunngjorde til Philip at han skulle gå på den øde veien mot Gaza. Så Gud bruker engler for å bringe kunngjøringer og informasjon til oss troende. Men selve den åndelige veiledningen, det får vi gjennom den hellige ånd. For vi er jo så privilegiert i denne nådens tid at veilederen, den hellige ånd, har tatt bolig i hver og en av oss troende. Så da må vi høre på hva talsmannen sier da. Når er det de 24 eldste nevnes for siste gang i Åpenbaringen, Charles? Det er i det 19. kapittel. Og det er i forbindelse med at Jesus kommer tilbake til denne jord. Da vil han dømme den store skjøgen, som vi skal komme inn på i et senere program. Og så vil han opprette sitt rike på denne jord, tusenårsrike. Og da nevnes disse eldste for siste gang. For da slutter nemlig deres administrasjon av denne verden. Det var ikke under engler han la den kommende verden, står det i Hebreerbrevet. Så da skal vi som er blitt frelst og blitt herliggjort og hentet hjem i herligheten, vi skal få lov til å herske sammen med Kristus. Så den beste styreformen er i vente for denne verden. Teokratiet skal opprettes på denne jord. I våre dager så er det diktatur, det er monarki, det er demokrati, det er ulike styreformer. Men den beste styreformen, den kommer med Jesus. Gud skal regjere ved sin salvede konge, og vi skal herske sammen med ham. Da har vi kommet til veis ende for denne gangen, vi, Charles Hansen, og tusen takk for at du har tatt oss gjennom, og vi ser frem til neste program igjen, men jeg vil bare si til deg, jeg håper du har fått de samme aha-opplevelsene, noen nye åpenbaringer som jeg fikk når jeg satt og hørte på Charles nå om hvordan det blir på en måte ryddet opp og satt på plass. Vi kan mikse i begreper både når det gjelder engler og de 24 eldste. Er det symbolikk eller er det ekte? Jeg tror du gjennom dette programmet her har fått sett at den orden som Gud har i himmelen nå, i denne tidsalder, er for deg og meg, sånn at du og jeg kan forstå når vi kommer innenfor Gud. Kanskje du ikke føler at bønnene dine når lenger enn til taket, eller at det er så, du er ikke god nok i ordene dine, men som du hørte, en av de oppgavene til de 24 eldste er å legge røkelse på og ta imot dine bønner og legge det opp i gullskåler. Og en dag skal de skålene bli tømt og bønner bli besvart. Så det må oppmuntre deg og meg til å gå inn for Gud, tilbe han, være i bønn og samtale med han når vi forstår hvilket det himmelske systemet vi har rundt oss til å være der for å tjene oss når vi er her på jorda. Så jeg vil si, trenger du å få mer av dette som vi har vært gjennom nå og i tidligere programmer, gå inn på Ordet og Israel sin hjemmeside. Her finner du mer informasjon om dette heftet. Dette var det 12. tema i programmet, eller i dette heftet. Og for oss så har det vært sesong 3 og program 2. Det blir mange flere programmer med det fremover, så du kan glede deg. Men for de foregående, det finner du også på Ord og Israel, programmene vi har gjort med Charles Hansen, i tillegg til at du finner det på våre hjemmesider til Kanal 10. Vi sier takk for oss herifra. Gud velsigne deg.